Det som er litt spesielt med bildene mine, det er at det ofte går fort. Jeg liker å se avmerket etter penselen på bomullspapir. Det er en klassisk, tidløs sagt, som er like populær i dag som om man får noen år siden. Tegningene mine blir til med at jeg tegner etter en modell med tusj, stor pensel, slette maling på din. Modellen kan stå i alt fra 1 minutt til 5 minutter. Kommer an på. Så jeg liker å lage mange skisser på revene 100% bomullspapir. Da får jeg fin struktur på bilder. Og så får jeg det på det papiret jeg liker. Så jobber jeg videre med de bildene. Legger på litt akryl, litt mer skygge. Bruker forskjellige... Hvis jeg har kaffe, så kan jeg dyppe penselen i kaffen min. Så lager jeg en skygge. Når jeg har gjort det, så strøer jeg de av og til litt ut på gulvet. For da får jeg et annet blikk enn å stå med håret. Der kan jeg også gå over hvorfor noen bilder skal få leve videre. Hva skal til galleri, hva skal jeg selv? Hva er det jeg skal rive i to og kaste? Av 100 bilder, så er det kanskje 3 av de skissene som jeg velger skal bli ferdige, og som er gode nok til å bli ferdige selvstendige bilder.